Det du ser rundt deg her, det er det eneste tilbudet skaterne har i Ålesund. Dette er Moa skatepark. Skateparken har få elementer. Betongen smuldrer under avgrunnen. Det er også veldig dårlig værforhold i Ålesund, så det er veldig sjeldent det går an å skate. Derfor trenger Ålesund inne skatehall. Hva er forskjellen på skating her og i Molde? At i Molde er det innendørs. Det er tre forskjellige innendørsplasser der du kan skate. Tre indoors skateparker. Ikke Ålesund får en indoors skatepark på linje med Molde, vil enda flere skatere slutte, ikke fordi de vil, men fordi muligheten ikke er der for dem. Og Ålesund vil miste en 3-10 år gammel kulturtradisjon.